Det skjedde i de dager at det gikk ut befaling fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Den første innskrivingen ble holdt mens Quirinius var landshøvding i Syria. Og alle de dro av sted for å la seg innskrive hver til sin by. Josef dro da fra byen Nazaret i Galilea opp til Judea, til Davids by Betlehem, da han var av Davids hus og ett. For å la seg innskrive med Maria, sin trolovede, som ventet barn. Og mens de var der, kom tiden da hun skulle føde. Og hun fødte sin sønn, den første fødte. Hun svøpte han og la han i en krybbe, for det var ikke husrom for dem. Det var noen gjetere der i nærheten, som var ute på markene og holdt nattevakt over flokken sin. Med sto en Herrens engel foran dem, og Herrens herlighet lyste om dem. De ble overveldet av redsel. Men engelen sa til dem, frykt ikke. Se, jeg forkynner dere en stor glede. En glede for hele folket. I dag er det født dere en frelser i Davids by. Han er Messias, Herren. Og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne et barn som er svøpt og ligger i en krybbe. Med ett var englene omgitt av en himmels hærskare som lovpriste Gud og sang. Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden, blant mennesker som Gud har glede i. Da englene hadde forlatt dem og vendt tilbake til himmelen, sa gjeterne til hverandre. La oss gå inn til Betlehem for å se det her som har hendt, og som Herren har kunngjort for oss. Og de skyndte seg av sted og fant Maria, Josef og det lille barnet som lå i krybben. Da de fikk se ham, fortalte de alt som var blitt sagt dem om dette barnet. Alle som hørte på, undret seg over det gjeterne fortalte. Men Maria tok vare på alt som blir sagt, og grunn på det i sitt hjerte. Gjeterne dro tilbake. De lovet og priste Gud for alt de hadde hørt og sett. Alt var slik som det var sagt dem.